Ja, det har jo vært en kjempefin, et kjempefint barnekretsturnstevne så langt. Vi har jo hatt masse dugnadsressurser som har stått på og jobbet virkelig hardt. Og vi ser jo en del av de som I sving her nå. Det var folk som var såre I hendene etter å ha løftet og bært. Så det har vært helt strålende. I tillegg så har vi hatt masse ressurser som har jobbet på mat. Det har vært folk som har jobbet med kiosk. Det har vært folk rundt konserten og masse andre oppgaver også. Vi har hatt 200 stykker I sving I løpet av gårdagen. Og vi kommer til å ha tilsvarende I dag. Så en kjempeinnsats fra dugnadsfolket på Arestad. Det har vært 500 overnattende på Arestad. I løpet av helgen, og vi har vel hatt godt over 800 turnere. Så det har jo vært veldig flott. Tilbakemeldingene så langt har vært strålende. Vi har fått bare positive tilbakemeldinger. Og gjennomføringen I går, den gikk veldig flott. Så var alle på Arestad var fornøyd. De ulike foreningene var fornøyd, og det har I det hele tatt bare vært helt strålende. Så tommel opp for alle som har stått på.